Boligmarkedet nå er delt i to. Du har Oslo på den ene siden, og så har du resten av landet på den andre siden. I Oslo så er det et enormt trykk på visninger, på priser, på etterspørselssiden. Og grunnen er at det er to grupper som er nå ute og handler bolig. På den ene siden så har du Kari. Kari skal flytte til Oslo, hun skal bo der, hun skal kjøpe til seg selv. Og på den andre siden så har du Per. Han er en familiefar som skal kjøpe bolig nummer to. Som han først skal leie ut en tid, og så skal han, er planen at sønnen eller datteren om 10 år som skal bli studenter skal bo der. Den siste gruppen er litt flyktig. Det betyr at Per kan bestemme seg for at han ikke lenger vil eie hvis markedet snur, og at han vil selge den. Hvis mange gjør som Per, så kan det påvirke boligprisene og virkemåten til markedet ganske markant, og da kan vi i verste fall se et prisfall.